De fleste ting kan repareres hvis man tar seg tid og har kunnskap. En god jobb betyr at kunden kommer tilbake, men det viktigste alle de han snakker med. Tore Fronts bil- og karosseriverksted, Ford, 2010 Mondeo, EU-kontroll. 5 stjerner har de fått. Dette gikk veldig raskt. Tok under 2 døgn fra avtalen og gjort til bilen var ferdig med service, rettet opp de manglene de hadde og EU-godkjent. Hele prosessen med kommunikasjon mellom meg og bedriften, levering, henting, gikk kjempegreit.